Velkommen til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så har jeg en litt spesiell video til dere. Som dere kanskje vet, så har jeg noen ganger pleid å sminke Pia, for jeg synes det er kjempegøy. Jeg synes det er kjempegøy å prøve meg litt fram og sånne ting. I dag så har jeg fått lov til å sminke henne på kamera, så i dag blir første filmen som jeg skal prøve meg på en make-up look på video. Jeg har bestemt meg for å gå for en påskeinspirert look, fordi at nå går vi jo inn i påskeuka. Vi er i påskeuka, heter det egentlig. Så da tenkte jeg at vi bare skulle gjøre det, så følg med, så skal jeg sminke Pia. Da skal vi begynne, og da begynner jeg med foundation. Jeg har valgt den her. Det er fra Hennes & Mauritz, og sånn som jeg tenker da, så er det liksom jo billigere, jo bedre liksom, for da kan du kjøpe mer sminke for penger. Så i dag så har vi valgt den. Fargen er pastell beige. For å ta på den så har jeg valgt en Real Techniques buffing brush. Flytende. Da bare tar jeg det over på børsten sånn da. Oi sånn. Ja. Og så bare tar man og smører det utover i huden. Jeg tenker at har det ikke en farge som passer til deg, så er ikke det så viktig. Det viktigste er at du bare betaler 30 kroner for en foundation, liksom. Så vi bare smører det utover. Når det kommer til kjeven, så liker jeg, og jeg liker ikke å blande så mye ned på halsen, for at jeg vil at det skal synes at man har pyntet seg, på en måte. Hvis du blander ut foundation nedover her, og du ikke får den streken, så er det jo ingen som ser at du har sminket deg. Da forsvinner litt av poenget, tenker jeg. Så her så vil jeg gjøre bare en klar og tydelig linje, som syns at Pia har på seg sminke, da. Så jeg tegner bare en sånn stoppestrek her, som gjør at nedover her, lenger enn det, har jeg ikke lov til å bevege meg, for da mister vi liksom den der sminke. Da syns de ikke at hun har sminket seg lenger, ikke sant? Og så prøver man liksom å få det litt jevnt, da. Det skal jo se pent ut det her, så vi bare tar på foundation og bruker kosten og jobber det inn i huden til vi synes det ser bra ut. Ja, så bare jobber vi da foundation inn i huden godt og bra. Men husk ikke lengre ned enn akkurat her. Sånn. Da er vi ferdig der. Så har jeg valgt en bronzer fra Elf. Da skal vi bruke den mørkeste fargen, selvfølgelig. Og her er jo da, jeg liker det å heve ut kinnbeina. Så hvis Pia nå lager en sånn fiske, sånn, så passer vi på at det er nok produkt på børsten, og så tapper vi litt, og så bare går vi ned sånn i en strek. Mot munnen, sånn. Og her liker jeg at det syns hva vi gjør, da. Altså, godt med produkter. Det skal jo se naturlig ut, men det skal syns at vi har gjort noe, på en måte. Så liker jeg å gå over litt til, da. Bare sånn, å få fram fargen ordentlig. En annen ting som kan være fint er å bruke litt bronzer sånn i tinningen her, bare for å varme opp ansiktet litt. Og da bare tar jeg liksom, og så trykker det i, liksom. Bare trykker vi det inn sånn, og litt ned i tinningen sånn. Og så tenker man at det skal se ut som du har vært ute på en varm sommerdag, for å si det sånn da. Så litt sånn, liksom. Litt sånn brunt skal det være. Neimen. Så til blush, så skal jeg bruke So Susan sin blush i... Jeg tror ikke den har noen navn. Ja, den har ikke noen navn. Den fikk vi i en gossip box, jeg synes den er kjempefin. Den skal vi legge rett over bronzeren. Så hvis Pia nå smiler, så skal vi finne toppen av kinnbeina. Og så skal vi legge blushen der. Litt sånn porselensdokkaktig. Sånn. En annen ting som er greit er jo highlighter. Der har jeg en fra Makeup Mecca.
Den her liker jeg veldig godt. Den ser sånn ut. Jeg bruker fortsatt bare samme kosten som bronzeren og blushen. Og er det litt produkter igjen på den, så gjør ikke det noe. Jeg bare dupper min oppi her, godt sånn. Og highlighter skal ligge over kinnbeina, over kinnet. Og så kan vi ta litt på haka, der lyset naturlig treffer ansiktet. Der skal vi ha highlighter. Litt ned på nesa. Litt i panna. Og på haka. Så skal vi gå over til øya. Der har jeg en primer. Som ser sånn ut. Den, den har vi også fått i en glossbox. Det er fra Absolute New York. Jeg har faktisk ikke prøvd den her før, så det blir spennende. Skal vi se. Hvis vi får prøvd sånn. Primer skal da ligge på hele øyelokket. Må gjerne bruke denne her greia her til å liksom smøre det ut. Helt opp til øyelokket da. Eller ikke øyelokket, men øyebrynet. Sånn. Som base så skal jeg legge den her. Det er Maybelline Color Tattoo 24 Hours i Infinite White. Det er bare fordi at fargen jeg har valgt til øyenskygge vil jeg at skal synes ordentlig. Her bruker jeg bare fingrene mine da. Det kan være greit å vaske seg på hendene først. Særlig så lenge man holder på med noen andre sin sminke. Ja, den her kan være litt vanskelig å få til å sitte på så lenge vi har brukt primer, for den blir litt sånn oljete og glir litt av. Men kjør på! Gi deg ikke! Du er sjefen over sminka, liksom. Så vi bare... Oi. Det gjør ikke noe om det kommer litt under øyet, for det er bare litt fint med litt sånn ekstra innramming av øyet, da. Så litt hvitt utenfor, gjør ikke noe. Så til øyenskyggen. Siden dette er en påskelook, så har jeg valgt en gul øyenskygge fra Makeup Store, som vi også fikk i Glossy Box. Dette er en Cyber Shadow i Rising Sun. Veldig fin. Da bruker jeg en Real Techniques Base Shadow Brush til å legge det, eller vi skal pakke det på løylokket, egentlig. Ta masse på børsten, og så presser vi det på øyelokket, sånn at det blir sittende. Altså, det lyser opp her. Og på grunn av vi har lagt det hvite under, så vil jo da øyenskyggen komme mye mer fram. Noe som da var selvfølgelig meningen. Og ikke gi deg før du har en fin, jevn... jevn farge på hele øyelokket, helt opp til øyenbrynet. Sånn. Så er det jo også viktig at man blander ut fargene, det skal ikke være noen harde linjer. Så da pleier jeg bare å ta en børste, en blandekost, og så bare duser jeg litt sånn her oppe, rett ved øyebrynet, for det er her vi ikke vil ha skarpe kanter. Sånn. Så har vi jo også, jeg glemte øyebrynet da, jeg pleier å ta dem før øyet. Dette er en MUA Luxe London Power Brow. Ikke hvor bra det her kommer til å synes. Vi har ganske sterkt lys, men ok. Det er da en sånn farge til øyebrynet. Når du skal ta øyebrynet, så er det viktig å bruke små bevegelser, for da ser det ut som hår. Og vi skal bare fylle inn brynet, sånn at det er jevnt. Hold gjerne formen til det naturlige brynet. Når du skal tegne brynet da, så er det en huskeregel er at brynet skal stoppe på skjeve opp fra øynkroken. Da liker jeg å sette en liten strek her, sånn at jeg holder meg innenfor. Og så bare fyller vi ut brynet ned til den streken.
Sånn, da går vi på andre siden. Da går vi, prøv å vise deg til kamera, på skjeve opp fra øyekroken, strek, og så fyller vi. Det er viktig å holde godt på hodet til den du sminker, så ikke det blir noe skumping og sånn. Sånn. En annen ting er at det her så følger det også med en highlighter-tupp. Og det gjør vi jo for å løfte brynet, så bare farver vi litt sånn lyst her. Sånn. Så har jeg en MUA eyeliner her. Det er i fargen brun, for brun og gul, det synes jeg passer fint sammen. Da skal vi bare markere den øverste øyekanten, som jeg liker å kalle den. Her så liker jeg ikke å ta eyelineren helt ned på øyevitene, for jeg er litt redd for å stikke over øyet, så da lar vi heller være en millimeter mellom her nå. Bare for at vi skal ikke ha noe skade her. Så kan du lage sånn flikk da. Mange liker å liksom lage den litt bredere, men jeg synes ikke det er noe fint. Så vi bare tar en strek. Så er det over til lepper. Lepper er jo det viktigste i ansiktet, tenker jeg da, for det er det som syns. Altså alt syns, men jeg har valgt tre produkter her som hører veldig bra sammen. Vi har en Revlon rød lip liner som jeg skal bruke. Så har vi en sånn som jeg har kjøpt på eBay, en fin oransje farge. Og så har vi en Calvin Klein lip gloss helt til slutt. Så da farger vi inn leppene først med den røde eyelineren, lip lineren selvfølgelig. Her også, hold deg innenfor streken liksom. Har man litt små lepper så kan man tegne dem større, men jeg tror ikke jeg skal gjøre det på Pia i dag, for det krever litt trening. Og jeg føler ikke jeg er helt der enda. Det viktigste er jo at det blir likt på begge sider. Så da tenker jeg, går du litt utenfor på den ene siden, så går du litt utenfor på den andre siden også. Så kan jo da Pia presse sammen leppene sånn. Så skal vi da ta på leppestiften. Det er jo da den oransje fargen her. Og så presser Pia leppene sammen. Kommer du utenfor med leppestiften, så legger du bare fingeren sånn, og så bare drar du langt sånn, så rydder du opp det med en gang. Så er det tid for lipgloss. Tar man på et ganske tjukt lag, for det skal jo glinse ganske bra. Sånn. Så er det tid for pudder for å avslutte det hele. Da bruker jeg en sånn pudderkost som jeg har kjøpt på eBay. Bare dytter kosten oppi, og dytter pudder på ansiktet. Vi vil ikke dra, for da kan vi blande ting vi ikke skal blande. Pia hadde på seg mascara fra før, for hun stolte ikke helt på at jeg skulle ta på mascara. Men det gjør ikke noe. Men da er Pia ferdig. Som dere kanskje skjønner, så var de her bare tull. Det er 1. april i dag, og vi hadde lyst til å legge ut en liten spøk-ting. Dette er absolutt ikke sånn som jeg sminker folk. Jeg synes ikke Pia er fin i det hele tatt, for å være helt ærlig. Så det her var våres lille aprilsnarr. Så jeg håper dere likte den og synes det var moro. Hvis dere har lyst til at vi skal prøve oss på en ordentlig sminketutorial etterhvert, så legg gjerne en kommentar
om det. For jeg har gjerne lyst til å prøve det sånn på ordentlig når jeg konsentrerer meg og vil at det skal se bra ut. Så tusen takk for at dere så på. Så snakkes vi. Ha det!